Nysalderingen skal jo gå til justeringen av budsjett for inneværende år, altså 2022. Og tiltak som ekstra utbetaling til sosialhjelpsmottakere i år er en god håndsrekning i dette spesielle året. Men vi har merket oss at nysalderingen også inneholder ekstra bevilgninger til helseforetakene og Forskningsrådet, og jeg syntes jeg hørte representanten Wøien Funderud i sitt innlegg si at dette, særlig for helseforetakene, sikrer fremtidige investeringer. Høyre prioriterte begge deler med mer penger i vårt alternative budsjett for 2023, men med bare 6 virkedager igjen av dette året, så må jeg nesten spørre om dette i realiteten er tilleggsbevilgninger for å bøte på svake prioritering for statsbudsjettet i 2023, som i så fall i realiteten øker oljepengebruken for 2023, bare på en litt mindre transparent måte enn om det hadde vært en reell bevilgning for regjeringens budsjett for neste år. Statsråd Vedum. God president, både kommunal sektor og helsesektoren er jo store, tunge sektorer i Norge, og som også merker prisveksten akkurat som folk gjør det. Når det gjelder kommunal sektor, så er det jo den koronakompensasjonen som er den store ekstra, helt nødvendige ekstrabevilgningen som vi gjør i budsjettet. Når det gjelder helseforetakene også, så merker de også den situasjonen vi står i veldig tydelig, og da når man skal gjøre opp år i år, så mener jeg at det var riktig å gi den ekstra bevilgningen som her gjøres for å kunne klare å opprettholde aktiviteten i sykehusene også gjennom året, og at den ikke da må begynne med nedtrekk på grunn av kostnader neste år. At kommunesektoren opplever store kostnader, men igjen, dette her er altså ekstra bevilgninger til Forskningsrådet og helseforetakene som virker som de tas utover det som var fremlagt statsbudsjett for 2023. Og det representanten Wøien Funderud var inne på var at dette skulle sikre fremtidige investeringer. Det er jo en prioritering som må skje over statsbudsjettet, ikke i en nysaldering for 2022. Så jeg spør igjen, er dette i realiteten en måte å bruke mer oljepenger på for 2023? Realiteten tilleggsbevilgninger for 2023 som nå tas i nysalderingen? Statsråd Vedum. God president, man har tatt tak i reelle utfordringer som skyldes de ulike situasjonene som har skjedd i løpet av det året vi er inne i. Og det er riktig og viktig å gjøre de grepene som vi gjør, både når det gjelder kommune og sykehus her. Når det gjelder Forskningsrådet, som også representanten var opptatt av, så er det jo at høyere utdannings- og forskningsminister Ola Borten Moe har gjort en ganske krevende opprydningsjobb etter det han har omtalt som ganske uansvarlig styring fra tidligere regjeringer, og at Høyre ikke valgte å ta styringsgrep, så måtte Borten Moe ta styringsgrep. Det har selvfølgelig hatt en kostnad å rydde opp. Det har han gjort, og vi forhåpentligvis avgjør den oppryddingen nå i forbindelse med nysalderingen.